Det er 10. september. Det er første jaktdag. Jeg liker å være ute, jakte, fiske, kjøre på ski, gå på ski, telte. Og så liker jeg å fotografere, filme, redigere. Og det har jeg holdt på med store deler av livet. Så hvorfor ikke? La oss vlogge. Stod opp klokka 5:15. Kjørte av gårde klokka 6. Det er 7 grader. Litt regn, tåke. Tåke er egentlig ikke noe kjempe rypejaktvær. Litt kinkig. Men vi satser på at tåka letter litt utover dagen. Det blir fette nice. Og stort sett egentlig, hvert eneste år på jaktstarten, så har jeg vært eller er forkjølet. Og i år også, så blir jo jævla tungt å gå i oppoverbakken. Men det er faen meg enda tyngre å sitte hjemme på denne dagen. Så fuck it. Kjør! Så. Her satt den. Og der ligger den. Ja. Det var et bra treff. Nå var årets første fugl i sekken. På dag 1. Og så var det jo et stort og fint kull det der. De la jo på vingene nedover og fikk litt fart. Men som regel så flyr ikke rypa så djevelsk langt på første letten. Men de fikk litt fart, så det kan jo ha fôret litt. Men det tåker også, og da stresser de litt. Så jeg satser på at de har satt seg ned ganske fort igjen. At de sitter borti her og følger med. Går jeg rolig, lar de roe seg ned, så ser vi. Nå hører jeg rypa i det området jeg kom fra, så nå har jeg gått forbi den. Dette er bra. Her har de kommet, og så har de møtt fjellvegen her borte. Og da har de antageligvis enten fôret oppover i dalsøket, eller suttet seg på, eller oppå den veggen der. Og så er hun litt tryggere når man kommer under henne. Så jeg skal gå ned og gå oppover. Jeg skal ikke si at det går jævlig bra med hverken jakta eller vlogginga. Det er lettere 4, 5, 6 rype her. Det er lettere et kull på 20-30 der oppe. Flagget er forbi meg. Så det er ikke bare lett. Og det er heller ikke bare lett å sørge for at denne kameraen går samtidig. Og nå når jeg skrudde det på og skulle gå etter de fuglene som lettet her, så gikk det jo faen meg tomt for batteri. Det var kjempebra med denne vloggen. Men jeg så i alle fall at de her 4, 5, 6 fuglene de fløy i denne retningen så ut som de landet her borte. Nå hører jeg fuglen. Der.
der. Og der. Hva faen? Der sitter fuglen. Det er altså faen meg fugl overalt, i alle himmelens retninger. Der sitter faen meg. Sprang en hare der, som jeg la opp på. Men den får lov å leve i dag. Og så letta de der rypene som satt her og fløy ned. Og så hører jeg rype der oppe. Så da går vi opp. Det ryper. Det blir det. Ei hjelpslig som gikk og trippa her. Det var en fin fugl. Nei faen, det er full kvote. Første dag. Masse fugl. Og steinegal i tåka. Der var den faen meg usikker på hva den skulle ta seg til. Hørte for øvrig noe som hørtes ut som en krig på andre siden av dalene. Så det er med flere områder her. Hvis ikke det er russerne. Men vloggen, det gikk jo relativt greit til helvete. Så var det jo litt bummer å gå tom for batteriet. Og bare gå til innkjøp på flere. Men vloggetorget. I går så ble det full kvote. Fire fugler, så masse fugl. Det har vært gode, kjempegode tellinger på rypa i år. Det har vært relativt nedgang de siste årene, men i år har det vært gode telling. Og tellingen som gjøres før jakta, det er på lirypa. Men det gir jo en indikasjon på tetthet på rypa. Og det viser seg jo at det samme gjelder jo for fjellrypa. Det er mye fugl. I dag så skal han Alexander være med. Han var ikke på første jaktdag. Vi går helt sikkert samme plass som jeg gikk i går. Det blir spennende å se om det er like mye fugl der nå som i går. Det har regnet hele natt, finere vær nå, ser sola der borte, klokka er 6. Litt varmere, det er 9 grader, i går var det 7 grader. Peiser fint. Du, hvis det er en dag i året du skulle ønske at sønnen din ikke hadde bursdag, hvilken dag er det? Jaktstart. Hva til å ha sønnen din bursdag? Jaktstart. Ja, det var 4, 5, 6 første fuglene. Gikk det bra? Nei. Nå kommer vi gående og sjabbende og koser oss opp i øynene. Og her... Ja, 10 meter til siden av våre. Det er sikkert gått ved siden av oss. Ja, en liten stund. Nå går vi tur og la meg rype. Eller er det en stein? Ja, det er kanskje ikke rypa det der. Ja, jo, det er jo ei som er død. Det er det.
trodde jeg traff andreskuddet. Jeg var ganske sikker, men så var det liksom ikke noen reaksjon fra fuglen. Ja. Fin fugl. Gratulerer. Takk. Se, den er stor. Ja, den var fin. Den var vist ikke helt bomma likevel, det der. Jeg var heldig med den. Fin fugl. Bra størrelse. Sitter man i sola og hyrer seg. Nei, hun fløy jævla fort. Ja. Jeg vet ikke om det er den. Japp! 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 Den sto en meter på siden av meg, jeg ville ikke lette. Her er helt sykt. Jeg gikk jo rett forbi her nå nettopp. Ja, du hørte det. Ja.
Fan, maskingevær. Var det mange? Her var jeg. Fem skudd. Her var jeg. Hæ? Den andre for dem med stein over høyen. Den kan sitte rett over. Den første må fore oppover her. Se den lille spisse steinen som stikker opp. Den satt, forsvant rett bak den. På andre også, det er godt gjort. Grattis! Takk, takk! Det var akkurat sånn det skiftet til huet, det er på stortet. Jeg kikker og tenker deg helt trøtt. Nå tar jeg ett skift, sier det bra, men det får jeg fem rype. Men det der er femmeren med litt mer krutt i, for å si det sånn. Ja. Ja, det blåser godt noen plasser, da tror jeg sjuer blir spett. Eller kort hold, så det går fint. Fett nice! Grattis! Takk, takk! Du sto faen meg her og skjøyte over myra. Det var jævla kult å stå der oppe og se den situasjonen. For jeg så at jeg skjøyte bakom først. Ja, ok. Nei, men det er jo godt gjort å ta to fugler på de første skuddene i hele sesongen. Ja, det sier jeg også. Å, det er kvik! Hæ? Jeg går ut. Nei, derfor er det ikke bare skjøyte. Allez. Jeg kommer! Den fløy hit! Den snudde og kom forbi her! Jeg har seks!
Hæ? Hvor mange har du nå? To. Ok, nice. Det her ser en til. Så skal du kikke på meg 10 meter nå. Bra jobba! Fy faen. Det er rått. Men hvor mange var det som satt i dag her? To. Det er fire til. Her i omegn. Ja. Skal vi se, jeg kom... De har lettet jævlig tidlig på meg, denne flokken her. Ja, de der jeg så, det var jo sannsynligvis ikke samme som du fikk opp først. De sju som kom. For du fant jo flere der. Jeg fant sju som lettet 150 meter ned for meg, så jeg bare så. Ja, ok. De fløy opp i det her området og satt seg. Ok. Her i området skru ut denne veien. Jeg sto der og skjøt hit. Ja. I hvert fall som jeg kunne se. Det var treff. Den siste der, den var faktisk en stor fugl. Yeah.